De tre siste årene så har Snowboardforbundet og Norsk Tipping arrangert Banked Slalom i Lofoten. Vi har vært i Svolvær i to år, og i år var vi i Stamsund. Lofoten Banked Slalom har blitt mye større enn selve konkurransen. Vi vil på en måte prøve å gi folk hele den Lofot-opplevelsen. Alle har sett bilder av Lofoten, og så kommer man opp her, og så er det bare enda finere. Ja, det er ingen her som er lønnet. Alt er frivillig, alt er basert på fritiden deres. Den bruker de her oppe for å glede andre. Og vi får ikke noe bedre betaling når vi ser alle sammen komme ned med et stort smil.